Her kommer gutta krutt, jo! Thank you.
Sånn bil hadde kongen I limo. Fort.
Er det dem igjen? Nei. Hørte sprut av stein helt bort på bilen. Good.
folk over to. Dette blir gøy. Nå har hun kjørt fort. Veldig sakte. Kommer henne? Mm. Tre Volvo på rad, da. Jeg fikk det på film!
grønne.